lenge malen leverer reservedeler til oss, så kan den holde ganske lang tid fremover, ja. Det jo det at den gammel, og du må få tak i reservedeler og slitedeler og sånne ting. Det må vi ha litt på lager, og det har vi også. Det vanlig vedlikehold, stempelsjøv og sånne ting, og man må passe litt ekstra på, for vi har ingen alarmer og slike ting, så her må man følge nøye ned på motoren når den i drift. Kjører i dag er jo, det er jo mye masse, det er jo en massiv maskin som du har sett, og det er klart at den er jo litt mer solid bygd enn andre maskiner her i dag. Ja, så den er jo, det er jo, som jeg sa, den er jo en massiv, altså det er jo en støpt mye av det her, så det er jo en stor maskin med lav oppdreninger, og det er jo det som gjør at den holder så lenge også. Ja da, en solid dansk håndverk fra begynnelsen fra 1964. Så danske tegninger, men det er jo bygd i Norge da, på danske tegninger, så det er nok det som gjør at den holder. Ja. Veldig stolt ut av. Den er vel verdens lengstgående dieselmotor. Jeg tror den har gått over 314 000 timer. Og det er jo unikt. Helt unikt. Og den er veldig robust og solid og driftsikker. Så den stoler vi på.